Åja! Hei, og velkommen tilbake til Gripterningen. Vi er en gruppe mennesker med en felles interesse, nemlig Dungeons & Dragons. Mitt navn er Odnia, jeg kommer til å være deres fangmester gjennom denne kampanjen om halvgjengen. Og spillere våre, da er som... Rine! Som falt ut. Rine, jeg spiller Kevister. Morten, jeg spiller Meon. Lukas, jeg spiller Tinn. Jeg spiller Kailin. Ja, det var en bra start. Ja, vi er flinke. Morten? Yes. Jeg vil som alltid rette en takk til House of Nerds og Nerdlandslaget, fordi at vi liker dere og dere liker oss. Very nice. Også takk til Outland. Der har du alt du trenger i nerderier. Sjekk ut dem. Så har vi litt musikk. Det kommer fra Pocket Bard-appen. Vil også sjekke ut den. Det er gratis. Ja, det er kråkelyder der, for eksempel. Eksplosjonslyder, ulvelyder, regn, ja, torden, regn, ja, vind, hav, og flere ting. Og så mange ting, ja. Sjekk det ut. Takk, Mar. Therese? Ja! Vi har jo apropos greier! 16. mars. Det er 16. mars, så er det jo da altså det liveshowet vårt på Nasjonalbiblioteket i forbindelse med 750-årsjubileet til vår landslov, vår første landslov. Juhu, gå og lære opp etter! Og da er det liveshow, som sagt, på klokka 13:30 begynner det. Og da har vi blant annet med oss Aslak Aslak Kristian. Vi er flinke til å snakke alle sammen. Jeg skriver master, så jeg bruker alle ordene mine på master, apparently. Aslak Maurstad. That guy. Han skal være med oss og lage sprell. Og så har vi noen flere også. Sånn. Dere får vite om senere. Så enten så kan du møte opp på Nasjonalbiblioteket og henge med oss mens vi spiller. Eller så kan du se på streamen, hvis du ikke har muligheten for at du selvfølgelig skal streame. Så ja, 16. mars, 13:30. Ja. Og i forbindelse med det, så krever jo det litt da, fordi at selv om det er kjempegøy, vi gleder oss masse, så er ikke vi sånn mastere i norsk historie og sånt. Så vi må forberede litt. Så neste mandag så utgår dessverre episoden, fordi vi må... Preppe litt, og planleggingsdag i rett og slett. Ja. Planleggingsdag i barnehagen. Ja, rett og slett. Så da må vi være hjemme fra kolen. Ja, vi må være hjemme. Rine! Patreon! Har vi. Først og fremst, så i dag kommer jeg forberedt. Først og fremst, takk alle som støtter oss på Patreon. Vi setter veldig stor pris på det. Ja, og det er jo da, herregud, jeg vil ha manus, jeg sånn som du har gjort. Vi vil da veldig gjerne takke Kato, Terninggåbe, Critfail, Robokena, Lars, The Iron Hand, Della, hva? Queen? Della, Queen? Ja. Si Queen med. Ja. Og Astrid. Tusen takk for... Og Astrid. Tusen takk. Og for de som da er som på Patreon, og for alle dere andre, så har vi måttet kutte litt ned på Patreon, dessverre. Fordi arbeidsmengde og mental helse kommer først, eller arbeidsmengde kommer ikke først, men på grunn av, det må ned på grunn av mental helse. Ja. Så dermed har vi nå bare ett nivå, og det er da det nederste støttenivået, men som er plass på såret, så gir alt tidligere innhold på det nivået. Så hvis du... har lyst til å høre de 11 episodene av Kroa som ligger der, så ligger de der til bare 35 kroner. Men det er bare å gå og høre. Og nå ble jeg fra Østfold. Nå skal vi begynne å drepe. Vi stopper. Nei. Ok. Takk for meg. Ja. Takk for Rine. Takk. Skal vi bare starte Kroa? Ja!
Velkommen tilbake. I forrige episode så tok vår kjære alve-gjeng. Og handlet litt grann i forberedelse på det at de skulle ha, ja, snike litt på disse, de ansiktsløse. Men de tok kvelden tidlig, fikk i seg litt god mat, Meon og Tinn sov i suite. Hvor de overhørte merkelige ting fra vertshusets eiere. Blant annet noe om en suitepai. Dere, altså Meon og Tinn, dere har hatt en liten sånn, ja, samtale dere mellom på starten av dagen. Startet litt tungt og seriøst. Men nå er dere altså på vei til å finne resterende halva. Den andre halvparten! Den andre halvparten! Så? Fy faen, vi er dumme. Takk for. Tinn? Ja? Skal vi... Jeg har jo på en måte sagt det meste til Christer. Altså, jeg sendte pekemelding. Men... Jeg tror kanskje vi burde ha et lite møte om dette her uansett. Som hvis Kailen ikke har fått all infoen fra Christer og... Har du ikke tiltro til meg, altså? Rart det der. Kan hende det er litt lurt, ja. Så, ja. De har sikkert all infoen. Nei, og jeg var jo flink å gi masse info. Ja, det er sant. Med en gang... for jeg fikk jo da beskjed på kvelden før. Så med en gang Kailin våkner, så tar jeg og dramatiserer ut alt som han har fortalt meg. Med ord eller ikke? Jo, jo, begge deler. Og lydeffekter og hele bakka. Ja. Dramatiserer du uten ord, da? Det er litt interessant. Altså, kunne vært. Det var en mime historie. Interessant morgen for Kailin sin del. Så Kailin måtte gjette. Står opp til hverandre. Det er sånn hangman. Et ord til... Ja, så jeg tipper at vi går mot rommet deres, egentlig. Ja. Mm. Ja, det er ikke så vanskelig å høre hvor de bor. Jeg banker på en. Bank, bank. Midt i forestillingen. Ja. Ja, så, hallo? Ja, det er bare oss. Å, jeg kom inn. Jeg ble nødt til å være ferdig med å fortelle Kailin hva jeg fikk vite i går. Ja, det var voldsomme greier. Ja. Jeg trodde Mikael og de var snille, jeg. Ja, det tror jeg vi alle trodde. Ja. Tror dere de er slemme? Eller tror dere de... Kanskje de blir tvunget av de ansiktsløse? Jeg vet ikke. Faner i det? Du må ta en til som er narval. Nei, ikke narval. Ja, stemmer. Du har ikke sittet sånn i det. Hva faen, ikke spilt? Kanskje ikke jeg tar to under oss, tror du det går? Kvister ble ork. Oi, hva? Oi. Det var egentlig en ganske bra ork. Ja, egentlig bedre. Ja, det var bedre enn forventet, egentlig. Men nå orker jeg ikke mer. Fy faen. Fy faen, så er det bra. Ja. Ja. Hva sa du? Kanskje de er ansiktsløse, de også? Men de har jo ansikt. Men det tror jeg de ansiktsløse også har. Hva er det din? Det går jo selvfølgelig an å ta en prat, og de må finne ut av det, men det er jo litt rart det også. Men altså, jeg skjønner jo litt da, hvis de på en måte er på lag med de ansiktsløse. Hvis dette på en måte er hovedkvarteret deres. Tenk så mye pai de har kjøpt av Nico Pai. De må jo sikkert være deres beste kunder. Ja, så kanskje de har tullet med å ikke komme med. Klippekort på pai. Oi. Oi. Tror du det er lurt? Jeg tror det er noe du får. Åja. Men er det da klippekort per bit? Eller per pai. Platinum-pai? Platinum-ekstra. Platinum-pai-kort. Jeg har aldri sett Nico Pai gi ut noe mindre enn en hel pai. Så kanskje han bare selger hel pai?
Det hadde jeg gjort. Jeg jo. Mye lettere. Ja. Tilbake til at de prøver å drepe oss, da. Ja. Hæ? De prøver å drepe. Men vi vet jo ikke hva som... Jeg liker at dere har dratt konklusjonen med at han prøver å dreie. Hørte noe om en pai? I'm going to get killed. Altså, I mean, the odds. Jævlig skeptisk, ja. Ja, jævlig skeptisk. Men vi vet jo ikke om denne svittepaien... Snikepai. Åja, snikepaien. Svittepai. Hæ? Jeg hørte snikepai. Jeg spiller det noen rolle? Vi, det er jo pai, vi er ferdige med pai herfra uansett. Ja, svitte og snike er to vitt forskjellige ting. Eller sniker man på svitta, eller er det svittesnik? Tror du de har... Nei, jeg faller meg blant, altså. Ja. Tror du kanskje hvis du vil ha begge deler, så får du en snittepai? Så det er en pai med masse snitter på? Ja, eller... Eller er det... Kanskje det er mini-paier, sånn som at de liksom er små snitter? Eller er det en pai uten lokke? Blir det da snittepai? Men er det da en ordentlig pai uten lokk? Mange spørsmål. Ja, men uansett da, pai eller ikke pai, snittepai eller... Whatever. Vi skal dø. Nei, vi skal... Vi skal ikke dø, er poenget. Men potensielt så kan vi dø, fordi de er slemme, og kanskje skal drepe oss med snikesvittepai. Ja, det virker som om det er ikke noe de prøvde å lure i oss, eller noe i hvert fall. Ja. Og så kommer jo Roland, da. Ja, det er sant. Ja, han har tykt seg veldig koselig. Jeg lurer på hva Roland er. De snakket for så vidt bare om at Roland skulle komme. Ja. Tror dere Roland er et troll? Det tror jeg. Nei. Tror du ikke? Hvorfor tror du det? Fordi jeg har bare hørt folk snakke om troll sånn som de snakket om Roland. Folk snakker alltid om troll som om de er litt redde. Og det er sånn de snakker om Roland også. Så da tror jeg Roland er et troll. Men det er mange andre man kan være. Belladonna er ikke noe troll. Kanskje ikke på utsiden. Så troll er mer en tilstand. Kanskje. En trolltanke. Ja. Trolltanker. Ok, men vi må ikke spise mer pai. Jeg tror ikke vi heller skal bo her mer. Nei. Svitte eller ikke. Jeg tenker vi er ferdige her. Men ja, hvordan skal vi da... Ja, vi kan jo si at vi heller må overnatte ned på det reservatet da. Vi kan sove sammen med Karakash. Ja, vi kan også sove ute, men vi kan si at vi må sove der. Ja, ja, vi kan si at Karakash har litt hjemmeksel. Ja. Ja. Det er jo mulig. Men jeg føler jo at hvis Nikopai og Mikael og Trolleroland er... Troland, ja. Er på lag med de ansiktsløse. Så er det jo ganske skummelt å skulle komme hit i kveld og snike på dem. Hvis alle er imot oss. Ja. Og de vet at vi skal... Jeg tror nesten vi bare må ta utgangspunkt nå at de er en del av de ansiktsløse. Ja. Vi kan jo ikke spørre dem. Nei, det blir jo veldig dumt. Men mindre noen har en sånn der sannhetssirkel. Nei, jeg er ikke flink nok. Du kan høre en stemme som er... Ja, så sannhetssirkel! Hei! Anna? Det er Nikopai. Hvem ellers? Dere er oppe, ja? Jeg lukker døra etter dere! Vi er faktisk på vei ned snart. Klar for frokostpai? Ja. Er den med bacon? Ja. Ikke opp bacon. Jeg er allergisk mot egg og bacon, så det kan vi ikke. Jeg tror vi må spise noe av... Spiste ikke du av den i går, da? Jo, jeg lå og kastet av hele måten. Det kommer til begge ender. Så ikke, vi klarte å få vekk mesteparten lukta, ja. Men hvis det lukter rart her, så er det kanskje derfor. Ja, du får informere om allergener neste... Ja, jeg bare, det lukta så godt, så jeg glemte det litt.
Det har skjedd før. Ja. Ja, det er frokost nede. Ja. Skal dere ha rommene en natt til? Nei. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror faktisk vi må videre på veien, jeg. Det er nødt til videre. Ja, for dere skulle ikke være her i kveld. Jo, men vi skal reise i natt. Ja. Dere skal ut og snike om natta? Ja, vi liker best å reise når alle monsterne er ute. Eller når alle andre sover. Du kan se på det på to forskjellige måter. Ja, og Kvistro er veldig glad i stjernene, så det... Jeg ser de best på natta. Ja. Nei, det er samme ord. Ja. Det er vanskeligere å se på det. Helt enig. Har ikke sett deg stjerne noen gang. Nei, ikke jeg heller. Bortsett fra... Kvister da. Hva er det din? Du er en stjerne. Ja, det er frokostpai nede. For de som ikke er allergisk. Takk. Han går ned igjen. Skal vi ta take-out? Eller hva det heter? Jeg har hørt at det er noen veldig... De pleier å ta det i sirkuset. Belladonna takk det ofte. Jeg har hørt at det heter take-out. Tror vi skal ta med oss maten ut og kaste den? Ja, det er veldig rart hvis vi ikke tar noe med oss. Ja, vi kan ta med oss pai og si at vi har lyst til å spise ute i solskinnet. Hvordan har vært det egentlig? Nei, jeg vil nok en rulle på hver dag. Kan jeg rulle? Skal få lov å rulle, jeg må bare fine den. Ut og spise pai i sprutregn. Jeg elsker litt sånn soggy pai. Soggy pai er det beste. Love that for me. Ja. Soggy pai. Men de Beyond hadde ikke lyst i dag. Nei. Frekk. Jeg er litt enig, egentlig. Men ja, vi tar med oss paien ut da. Rull da. Uansett hva er. Rull en del, sier du. 11. 11. Ok, en til. 17. Ikke så bare en. Ok, en til. 13. Det var veldig. Det er ganske bra temperatur ute. Fint vårvær med en liten bris og litt sånn duskregn. Ok, duskregn tåler vi. Vi kan si at vi skal dele paien med Karakas. Det kan vi. Det var lurt. Det var lurt. Veldig lurt. Mindre rart enn å sitte ut og spise. Vi lovte jo Karakas å komme innom i dag. Ja. Uansett. Ja, det er sant. Da har vi en plan. Ja. Kristel, husk at du ikke skal ta da, siden du nå er allergisk. Ja. Jeg kan spise nøtten jeg har i sikken. Ja. Ja, du kan godt ta paien min egentlig, for jeg er litt ferdig. Men jeg er jo allergisk. Ja, men du kan jo spise den ut i regnet. Det er som vi skal spise noen av det. Åja! Ja, for jeg tenkte, jeg er jo veldig skeptisk, men... Jeg lukker for det som dør, da. Fått opp den fra i går, Kailen. Hæ? Du fikk opp den fra i går. Nei, den ligger og gjør seg klar i systemet. Men det var bare deg. De sa jo at det vi fikk i går var ok. Ja. Jeg er ikke død. Jeg er ikke spøkelse. Se, jeg kan ikke gå gjennom begge. Jeg slår hånda i veggen. Du går gjennom veggen. Nei, det er det sykeste. For en twist. Ja. Som nesten skal ta sant. Jeg bare vil si det ubehaget jeg følte på i går. Ja. Det var... Men var det før eller etter du kastet opp? Det var... Fordi det var kastet. Også underveis. Ja, altså det var jo før jeg kastet opp, underveis og litt etterpå. Ja. Fordi det er ganske vanlig å føle ubehag når man kaster opp og etterpå. Men jeg følte et ubehag fordi jeg trodde jeg skulle dø. Men følte du på det at du døde, eller var det hodet ditt som trodde du kom til det? Ja, det var nok det siste. Ja. Men det vet man jo ikke når man er i situasjonen. Nei, det er sant. Nei, det, jeg tror kanskje du hadde litt panikk. Kanskje litt. Ja. Men jeg vil liksom ikke... Jeg er nødt til å drippe øynene, sorry, jeg bruker litt sa. Jeg vil ikke du. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Det... Men vil du ha litt nøtter? For hvis du kastet opp i går, så er vel du kjempesulten? Ja, tusen takk. Ta den toppen før du spiser den, den er ikke så god.
Men du kan prøve hvis du vil. Men... Jeg hører på dere, tror jeg. Ja. Jeg legger nøtten i lomma mi litt av forløpig. Kjempegodt. Ok, så dere tre later som at dere kjøper frokostpai, så går vi ut, og så spiser vi ikke pai. Må vi betale for paien? Som vi ikke skal spise? Ja, vi må jo det da. Folk, der, kanskje ja, dere får pai? Dere, fikk, dere skulle få frokost. Ja, snakker vi. Da kan vi jo si at det holder sikkert med to paier til tre personer. Så slipper vi å kjøpe en ekstra pai som vi ikke skal spise. Ja, det er veldig sant. Så unngår vi svinn. Ja. Det er jeg elsker logikken med det at dere skal ha med dere paien, men Christer kan fortsatt ikke spise dem selv om dere skal spise dem ute i regnet. Hvem sa vi var smart? Idioter. Ok, men skal vi bare gå opp og putte bare paien rett i sekken og gå da? Ja. Ja. Kanskje, kanskje det er noen har... ute som er sultne. Nei, vi kan ikke drepe de heller. Det er dumt. Det er litt... Jeg fikk ikke bli morder. Det er morder. Vi får grave et hull, og så grave det ned, og så legge det oppå. Ja. Ok, er vi klare? Ja. Kanskje passer vi det opp på taket eller noe? Det er ingen som får tak i det, ikke dyr heller. Utom fugler da. Ja, det er litt dumt. Hekten har bare ser stygt på det. Karl og Karl, til å brenne opp paiene! Det vi kan også er å ta det med oss, skal, hvis noen er flinke til å se etter gift eller andre ting. Ja. Kanskje de kan finne ut om det. Det kan hende jeg er det i dag. Nå må jeg se. Det er det i dag. Jeg er det. I dag er ikke flink med gift. Hvis de er for gift, da, så kan jeg finne det i dag. Ja, men for akkurat. Da kan jeg nesten gjøre det før vi går ut da. Så vi eventuelt kan spise paien. Ja, kan du vi gjøre det? Vi kan gjøre det etter at du har gått ut da, kanskje, så det ikke er sånn, oh, this is bitches. Ja. Men det er ikke sånn at du må spare den muligheten til senere, hvis vi blir servert enda mer. Nei, jeg kan gjøre det igjen. Ok. Det er litt forvirrende. For nå så har vi god tid, så okay. Nå kan jeg gjøre, altså nå kan jeg lage et ritual og gjøre det, og da kan jeg gjøre det mange ganger i dag. Ok. Men så kan jeg også gjøre det sånn. Det var dårlig knips. Men jeg kan også gjøre det sånn, men da er det begrenset hvor mange ganger jeg kan gjøre det. Mm. Ok. Jeg skjønner ikke alt det heller. Nei, det er litt... Litt fascinerende. Ja, vi er fascinerende. Ok, skal vi gå ned? Ja. Ja. 1, 2, 3. Jeg må skjøre ned. Jeg går ikke først. Jeg går bak veien. Det sitter liksom, det sitter noen familie og spiser frokost. Det er noen som sitter der og liksom leser bok og koser. Det er veldig rolig. Og leser de, er det smøtt? Alt er smøtt. Familiene sitter der. Familien sitter og leser smør. Alle sammen. Alle sammen sitter og leser smør. Familiebok som bare leser smør. Nei, for faen. Jeg greit at det er litt bare jeg inn i det her. Men nei, det er sikkert nok en leser smør. Men Nico og Mai ser at dere kommer og sånn. Ja, så det blir litt frokostpeier likevel. Ja. Ja. Ja, vi... To har vi inkludert. Ja. Christer er allergisk. Fortsatt. Så vi tenkte det holdt med... Ja, så det gikk ikke over, altså? Nei. Dessverre. Jeg hadde faktisk allergi mot blåbær når jeg var liten, og det har gått over. Men ikke dette. Det var veldig synd, for det er masse blåbær i skogen, og jeg kommer fra skogen. Tenk så kjipt det her. Hele høsten kunne jeg spise. Vil du ha en blåbærpai, da? Ja, blåbærpai. Jeg kan bytte ut, hvis det er greit for de selvfølgelig, så kan jeg bytte ut ene paien med en blåbærpai. Det går fint. Ja, nei, men da blir det en blåbærpai. Den går liksom på oss. Nikobai, kan vi ta det med oss? Ja. Vi lovte å besøke noen, skjønner du. Ja, så kjenninger på disse traktene. Ja. Så gøy da, venn da. Vi skal bort på reservatet. Ja. Ja, ikke sant. Det er mye gøy der. Ja. Vi trodde vi skulle bli spist av en uglebjørn, men så ville den bare leke med ball. Ja, den er svær, den. Ja. Vet du hva den heter? Nei. Står mest på kjøkkenet, men vi pleier å få litt kjøtt derifra og visse noen av de. Hvis noen
folk som er på besøk på reservatet? Er det menneskekjøtt? Leon. Det er ytterst få mennesker jeg har sett å gå inn i inngjæringen der, altså. Det er dyrene. Det er jo ikke et menneskereservat, det er jo et dyrereservat. Ja, men han sa... Som i... Dør der inne underveis. Ja, dyr dør ofte. Dyr, ja. Dyr dør sånn så mye. Jeg tenkte det var... hvis noen besøkende, liksom. Besøkende i reservatet... for eksempel ble drept av den uglebjørnen, da. Eller de helveteskyllingene. Eller helveteskyllingene. Kanskje ikke menneskepai, eller... Alvepai eller noe annet er kanskje så selvbart, eller? Ikke det vi får spørsmål om oftest. Nei. Jeg har lest en historie om en som er barberer som lager menneskepai, men ikke noe utenom det. Det er bare fantasi og tull og oppspinn. Nei, nei, nei. Vet du hva? Det har jeg hørt er sant. Ja, ja, ja. Kastet de det og hadde sånn vippestol rett ned i kjelleren. Ja, det er en historie. Oppfunnet. Nei, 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 nei. Hæ? Nei, nei, nei. Er det en historie basert på en sånn historie? Ja. Ja, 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 ja. Hvilken del av riket er det her? Borti der. Borti vest? Ja. Østen, nei, ikke østen fra solen, vesten på måne. Men vest, nordvest, eller sørvest, eller vest-vest? Vestevest. Vestevest, ok. Vi skal ikke vest-vest. Da blir vi pai, og Nico, det vil jeg ikke. Nico Pai? Nei. Ja, ja. Kjenner du noe troll? Troll, nei! Mm. Det har ikke vært troll i disse traktene på lenge. Ok. Nei. Har du noen gang sett et troll? Nei. Nei. Jeg har det. Et skogstroll. Da jeg bare var... Jeg var vel kanskje 63. Så jeg var ganske liten. Da så jeg et skogtroll. Ja, hvordan gikk det? Jeg holdt meg unna. På grunn av tinn. Du klappet det ikke og døde. Hørtes lurt ut. Jeg hadde veldig lyst. Mm, veldig lyst. Hun så veldig hyggelig ut. Ja. Men jeg fikk ikke lov. Ja, nei, da er det bare å passe seg for troll og barberstoler. Mm. Ja, ikke barber, men jeg har heldigvis ikke skjegg da. Vi er ganske skjeggeløse hele gjengen faktisk, så vi trenger ikke å barbere oss. Nei. Det er et godt poeng. Mm. Godt tenkt. Jeg glemter til innimellom. Det er bra. Hva er den mest vanlige ingrediensen i paien? Deg. Hæ? Neon? Nei. Tror du meg? Pai deg! Ikke du, men... Deg. Deig. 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 Unnskyld, jeg liker at det er ingrediensen er deig. Ja, Får ikke noe mer. Du vet, deig er nesten som huden til pain. Tenk på det. Å, det er ganske, ganske skummelt å tenke på. Tror du da en menneskepai bruker hud i stedet for deig? Så det blir menneskehud, paihud. Æsj. Ja, det blir litt for mye tyggemotstand. Ja, det tror jeg blir veldig vanskelig. Ja. Veldig sei pai. Veldig sei pai. Torskepai er sikkert godt da. Torsk? Ja, i stedet for sei pai. Fordi på en måte som du strekker huden over pailokket. Mhm, at det er pailokket. Jeg vet ikke hva dere pleier å gjøre med hud, men det er ikke sånn det. Vi driver business, i hvert fall. Jeg kjenner jeg får en liten eksistensiell krise her. Skal vi ta det? Krista har bare mange tanker og sånn, og så går det ikke alltid oppover før det kommer ut. Hei! Hei, hei. De kommer jo derfra. De trenger ikke å gå opp om noe et sted de allerede er. De kommer sånn. Nei. Ikke opp. De kommer sånn. Det er vel tydelig, er det ikke det? Ah, nei, det er helt sant, for man må bruke toppen før det kommer ut, da. Mm. Ja, noen ganger så går det ikke gjennom filtret, da, er det ikke nei, det de sier. Ja. Og Mikael kommer gående imot dere, sånn. Nico Pai, plager du gjesten igjen nå? Neida. Nei, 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 nei. Jeg bare snakker om Pai.
Mm-hmm. Ja, paia er bra det. Dere har fått frokost. Nei, ikke enda. Vi venter. Da får dere bare hugge i. Takk. Ha en fin dag. Vi ses i kveld, da. Ha det bra med kveld. Ja, dere kommer fortsatt i kveld. Ja, det gjør vi. Skulle vi fortsatt lage snikepai? Nei, jeg tror ikke vi trenger det allikevel, faktisk. Nei. Du skjønner, jeg kan. Så da trenger vi ikke snikepai. Nei. Jeg kan snike på magisk vis. Ja, for dere tenker ikke at det vil se litt... Når dere skal snike litt på... De ansiktsløse, at det ser litt rart ut hvis dere bare sitter her uten forfriskninger. Vi kan drikke øl og geitemøl, eller ikke øl, eller har dere limonade? Kanskje vi kan ta en par på bordet for synsskyld, da. Ja. Og vi har nøtter også, som vi kan spise når vi sitter der. En snikepai, da. En snikepai? Ja. Det er... Det skal Nico Pai klare. Ja. Yes. Så bra. Mm. Perfekt. Da. Hvilket bord er det dere vil at vi skal holde? Det innerste hjørnet til høyre. Det var ganske bra. Med en sånn rund benk rundt. Mm. Det så ut som det var ganske god oversikt derfra. Ja. Mm. Ja, det er greit. Dere får komme dere i gang med dagen. Skal vi sette av bordet på et navn eller noe sånt? Ja, dere kan jo alltid sted. Greinar. Greinar? Ja. Er det det vi heter som gruppe nå? Nei. Greinar? Den er ikke jeg med på. Så skal jeg sette det på gruppenavn, eller skal jeg sette det på... Jeg tenkte hvis vi ikke skulle bli gjenkjent på en måte da. Åja, det var det. Åja, ok. Men det er bare vi som ser bøkene våre og reservasjonene. Ja. Ja, ja. Bare dere. Ja. Insekt! Rulle insekt. Vær så god. Bare dere to? Ja, ja. Ja. Sytten. Det høres ut som han er helt oppriktig. Ja, vi setter det på greinene da. Ja, så... Eller greinene. Så vi må finne et eller annet navn. Ja, kanskje vi kan diskutere det når vi kommer. Ja, mens vi spiser frokost. Det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Så hva skal vi sette det på? Greinar. Bare sånn midlertidig. Ja, ja. Bare greinar? Ja. Greinar Steinsson. Det er bestfaren hans. Ja. Ja. Og han liker å huske bestfaren din. Ja, så da setter vi det under Greinar med parentes tinn. Eller bare greinar sjuke fint, det, altså, ja. det er supert. Det er den jeg blir kalt denne gangen, fordi de synes jeg ligner på bestfaren min. Ja. Personlighetsmessig. Så han bruker på en måte både tinn og greinar som på en måte navn? Det er litt fordi han liker å tenke som i bestfaren sin. Ja. Uansett greinar. Du ser han ser litt sånn ekstra på dere, sånn. Er dere sikre på at alt er bra? Vi har kanskje bare sovet litt dårlig, og så skjønner jeg at de prøvde å sove i går kveld, og det kan nok hende at de gikk litt opp. Ja, vet du hva? Det er vanskelig å sove som alv. Jeg prøvde så hardt. Fy du, Musil? Så alver kan ikke sove? Nei. Nei, ikke sant. Jeg fikk ikke til det. Tinn prøvde også, klart det heller ikke. Så alle sammen, ingen av dere som kan sove? Jo, jeg er bare halal. Så da passer vi på om hun sover. Ikke sant? Alt man lærer. Ja. Det er ganske kult, når du bare er halv, så må du sove. Husk det, til fremtiden. Så, greit, da Greinar.
Ja, det er meg det. Greinar. Steinsson. Det er jo ingenting. Han var en bard på... Du har Greinar og Kristi. Egentlig din beste far. Ja. Dere tar med dere Payan og... Går ut. Ja. Hvor... Når vi kommer et godt stykke vekk. Mm. Jeg lurer på om denne snikepaien vi skulle ha, egentlig kanskje skulle være en sovepai. Ja. Utifra hvordan Mikael var inne, han var veldig nysgjerrig på at vi tre ikke sover. Jeg tenkte på det, jeg også. Jeg tror ikke vi burde sagt det. Nei, det, for tenk om de egentlig bare hadde tenkt til å liksom gjøre at vi sov, og så skulle de kidnappe oss i sammenheng nå. Tenk hvis de legger en ny plan nå, så kan vi ikke peile på hva de gjør. Å nei, unnskyld. Nei, det kunne jo ikke du vite. Nei. Ingen av oss kunne vite det. Nei. Så tenker jeg også det er veldig viktig fremover nå at vi... At du ikke er alene når du sover. Mhm. Ja. At ikke det skjer noe med deg. Jeg tror det er best om alle fire bare deler rom for alltid. Ikke en periode eller noe. For alltid. Ja. Men hva hvis vi plutselig hamner i en annen by da? Mm. Da trenger vi ikke det. Altså, men hvorfor ikke? Jeg tenker bare at det får alltid i denne byen. Vet ikke, jeg synes det er tryggest å bare være alle fire sammen hele tiden, jeg. Så kan de en og en sitte vakt. Da. Ja, det er veldig sant. Kan alltid gjennom være våken, for selv om hvis jeg og Caroline deler rom, og selv om hun sover i 8 timer, så må jeg fortsatt meditere i 4. Og da har vi 4 timer som ingen passer på. Ja, det er nok best. Så alle 4 for alltid er best. For evig og alltid. Veldig. Ja. Vi trenger ikke å spise ikke det, kanskje? Ja. Nei. Skal vi være venner? Kanskje ikke. Som å ha som en sånn tommelfingerlegel. Tommelfingerlegel. Ja. Oh my god. Jeg vet hvem Christer min er om. Unnskyld, dette er helt urelevant for alt vi holder på med. Men det er så sykt Sabrina fra Pokémon. Vil du leke med meg for alltid? Er det hun med Akasano? Ja! Ja. For alltid! Ja. Plus, vi plasserer en lekeby. Ja, det er jo. Men da må vi være ekstra på vakt, altså, hvis de nå lager en ny plan. Ja. Mm-hmm. Burde vi gå tilbake og sagt at vi får sove? Nei. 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 Det tror jeg ikke de tranket. Nei, kanskje ikke. Vi bare pranket de stående. Så ikke vi sove. Vi klarte å sove allikevel. Jeg skjønner tanken, men jeg tror ikke det. Jeg tror det er enda mer mistenksomt. Så vi, må jeg bare, vi må bare, jeg må bare si noe viktig. Ja. Når vi står der inne, og så blir vi Greinar Steinsson. Synes ikke dere det er flaut? Men, må vi bare, ha mer å komme med? Men selvfølgelig, det var jo bare så det ikke skulle, altså. Parentestiden? Nei, men hvis, selv om det bare er de som ser da, hvis de ikke er noe right, uansett. Hvis det står våre navn der, så har de våre navn. Ja. Men de kan vel navnet våre uansett. Ja, hele navnet, eller hvis det er et gruppenavn. Jeg vet at du har sagt at det er den halve gjengen, men er vi sikre på at det er det vi vil gå for? Vi kan ikke hete den halve gjengen. Nei. Kan vi ikke? Altså, det var jo et greit forslag, Christer. Jeg synes det var et veldig kult navn. Det var et sånn bra sånn midlertidig navn. Ah. Det gir liksom ikke den svungen. Tenk hvis vi skal være sånn, nå skal vi true dere, fordi dere er slemme. Rah, vi er den halve gjengen. Men ikke sånn. Med V. Ja, det går jo ikke. Sjekk det, Sine. Jeg bare mener at vi burde ha noe bedre, sånn at vi ikke havner i sånn forlegenhet neste gang. Ja. Men jeg tenker jo at den halve gjengen gir oss et litt sånn underdog-vibe, ja. Sånn at de tenker, ah, de er bare en halv gjeng.
De er jo ikke noe... De er jo lett å ta. Ja, men da kommer de angriper oss. Er det ikke bedre om de bare... Oi, de der, å oh, nei. Den gjengen tør ikke jeg møte. Men hvis de møter oss da... Ja, da er det over. Ja, fordi vi er ikke sånn veldig skule av oss. Nei. Jeg tror ikke noen ser på oss og tenker, oi, de skal jeg ikke angripe, er de så skumle ut? Nei, det er god poeng. Men tenk om vi blir kjente ut av det landet. Oi. Sånn at navnet vårt farer foran oss. Halvgjengen, de skumle. På en måte som om... Som om myten og legenden blir større enn en det som faktisk er. Det er akkurat som Cirque Delirium. Det er jo, det er litt sånn, oi shit, der er det mye rart som skjer, fordi Delirium... Oh. Tenk seg at det hadde vært det halve sirkuset. Ja, det hadde vært litt stort. Det er sånn, ikke en halvdel av meg, er det? Det er et godt poeng, ja. Og det er, altså, det er jo veldig mange også, som på en måte... bli store kjente til og med etter de har dødd, og da er det jo kult å ha litt kult navn. Ja. Ja, huskekvister var i den halve gjengen. Ja. Det hadde liksom vært litt kulere med sånn, et eller annet, for eksempel da, vi har jo Karakash, som er drage. Tenk om vi hadde hatt et eller annet med drage i seg, så blir man sånn, wow. Dragepasserne! Passer? Nei, kanskje ikke. Det blir jo litt sånn barnevaktaktig. Men det er jo det vi er, er ikke det? Det er jo det vi er. Det blir bare bedre og bedre. Ja. Hva med drage... Fyrstene! Oi! Nei, det var kanskje litt å ta i, for vi har ikke noen fyrster. Det var litt sånn. Er det en beskyttet titel? Drage, jeg trynker det som vi kan. Unødvendig morsomt. Jeg tenker også at vi kan ikke ha dragedreperne. Nei, det da tror jeg vi har. Vi er vennene med dragene. Dragevennene? Nei. Dragekameratene? Første kommer låt, halleluja. Christer, ja. Kunne du sjekke om de faktisk var giftige forresten? Det kan jeg. Jeg tar en fin sykdom og gift som ritualet. Ja, okay. Nå finner du så jævlig mye, bare at det er alt mulig. Jeg bare går, altså bare lyser da. Det er død over alt. Det er en følelse. Hva er det, hvordan informasjon er det du får ut av det? Skal vi se. Jeg kan føle, hva heter det, presence, og hvor det er gift, giftige skapninger eller sykdom innenfor 30 fot. Jeg kan også identifisere hva slags type gift, giftig skapning eller sykdom det er. Ok, så i en radius på 30 fot? Ja. Ok. Veldig mange syke folk. Altså, i og med at du kan detekte alt av sykdom, så vil jeg... Du ser mange forkjølet folk, og noen med kreft, og noen som har fått lus, jeg vet ikke. Ja, man ser lus også, ja. Flatus. Nei, nei, nei. Ser bare lyser opp deres skritt. Nei. Jeg vil si det at du anser... giftige skapninger i den form at det er dyr som en gang kunne ha utvinnet gift på en eller annen måte, men som ikke er på en måte giftig å fortære. Ok. Ja. Hva med ikke noe på paiene? Var det ikke paiene? Jo, nei, paiene det er der det er liksom dyr som... Ok. Ja, det er kjøtt i paiene, utenom blåbærpaiene da, det er blåbær. Så du finner ikke noe gærent med paien, det er det jeg prøver å si. Paiene er veldig lange ord. Ikke giftige. Jeg tror det er ikke gift i paiene. Så det går fint å spise? Mm. Det er veldig mye syke folk i den byen her. Er det? Oi, ja, det. Hvorfor det? Hører jeg en dame og en mann som går forbi, og en som bare sånn... Han lyser opp. Har du sett sånne videoer? Med sånn varme, søkende kamera av folk som fiser.
Nei. Ja, det er så gøy. Man ser folk på gata, og de er liksom blå, og så bare pssst, en sånn rød. Okay. Jeg var så fedt det sånn rundt med flatløs og sånn. Dette må googles, men ikke? Ja, det er sant det, ja. Det blir sånn varmesøkende kamera. Det er, sånn. Det er så kjempegøy, og sånn med hunder og alt mulig. Det er kjempegøy. Søk nå opp hvis du vil se det. Hvis du ser varmesøkende prop. Ja. Det er veldig gøy antallet. Ja. Hashtag varmesøkende prop. Altså, jeg tror paiene er trygge. De er det. Okay. Og så kan vi sette at dere kan spise først, og hvis de ikke er trygge, så på en måte helt brede dere. Sånn. Og så er vi jo ikke der uansett nå. Nei. Og så hvis det er sånn at de skulle prøve å få oss å sove, så er det veldig, veldig dumt å gjøre nå. Midt på dagen her ute. Hvis vi bare faller om i søvn. Hva om det er sånn saktevirkende sovemedisin? Nei, jeg stoler på deg, Kvister. Hvis du sier at det er trygt, så er det trygt. Ja, det er det. Jeg tar opp de nøttene her i lomma, så plukker jeg toppen, og så spiser jeg en nøtt. Tar en stykke pie. Jeg står og spiser en blåbær pie med hendene. Dead! Ja. Er det sånn blå på hendene? Da har vi plutselig den reale gjengen, da. Hvis det er helt trygt, så bare det er vel to stykker. Det blir vanskelig å leve med for sånn. Ja, nei, det er... Pine er trygg å spise, dere får dere blåbærpai og Anna pai, og det går helt fint. Det var godt, egentlig. Men du kjører en sånn runde til på den sneakerpaien? Ja. Men det navnet er litt... Nå ble jeg litt så opphengt i det. Hva skal vi hete for noe? Jeg liker... Karakassus hjelpere, voktere. Men sier Karakassus, sier liksom ikke noe om hva vi vokter. Det er ingen som vet hva Karakass er uten oss. Karakass er på en måte... Oh my god! Dragevokterne! Er det sant det? Dragevokterne? Det er ikke litt mer sånn skummelt. Da har du sikkert sykt kul ut. Ja, det er sant. Ja, for vi er ikke passive, vi er voktere. Vi vokter dragen. Eller... Dragevokter oss. Nei, vi vokter dragen. Vi vokter dragen. Dragevokterne. Det var noe faktisk. Det var kult. Skal vi hete den da? Ja. Går det bra, Andy? Fikk du en dårlig snikebær? Dragevokteren. Jeg likte egentlig det litt, for da det sier noe om hvem vi er. Mm. Og da må vi jo i hvert fall tilbake og hente Karakas senere. Ja. Fordi uten dragevokte, så er vi jo bare... Vokterne. Vokterne. Det funker jo ikke. Nei, og jeg vet det. Alle vokterne da. Vokter hverandre. Da vil ikke jeg være med lenger. Du kunne hette Skeptikeren. Ja. Dere kan få pauser på å tenke, for nå har det gått en time allerede, så da tar vi en kjapp pause. Vi stengs på ikke. Velkommen tilbake. Før takk. Pause så tok vår gjeng oss tok med seg paia for å undersøke dem nærmere. Ja. Sikkerhetsledningen lever, ok. Ja. Dere var midt i å diskutere hva legenden dere skulle stå igjen som. Om det skulle være en halv gjeng, eller om det skulle være hele halv gjengen, eller... Skeptikerne. Ja, skeptikerne. Vil du veldig lei deg, Kvister, hvis vi bytter navn? Ja. Nei da. Hvis jeg kan være dragevokterne. Ja, det er jo, altså, jeg skal bli med på at det er kulere enn den alle gjengen. Ja, kanskje litt. Men bare litt. Det har jo en, på en måte en mer tilknytning til naturen også. Ja, det er sant. Men ikke sant, det vi tenker om, vi blir dragevokterne, og så hvis vi plutselig møter noen så bare, ja det er den halve gjengen, da vet jeg at, de der, de har vært med siden starten. OG fans. Ja, det er en fin måte å se det på. Mm. Det blir sikkert fint når vi møter noen som kjenner oss igjen som det. Ja, det tenker jeg også. Ja, det blir bra. Ja, kanskje han surer på kommunehuset. Ja, det kan hende. Nå skal vi være
Dragevokterne, da. Ja. Jeg er jo nesten naturvoktere fra før. Ja, kanskje ikke med han. Nei, jeg mente mest, tenker du. Å, ja, ja. Synes du Kylin er mer enn meg? Kanskje ikke like redd for, for naturen, da? Jeg tror, altså, Kylin ikke er nødvendig, altså... Kylin er kanskje bare litt mer vant til naturen enn deg. Er litt mer erfaring. Men du har blitt veldig flink. Ja. Ja. Du har blitt flinkere. Takk. Jeg synes ikke... Du må bare øve litt på det også, på en måte. Ja, jeg synes ikke overgangen er så enkel. Nei, den kan jeg se. Hvis du er vant til sånn svære rom med 8 vinduer og balkong og... 4 vegger og... Og vannseng med silkeput og sånn. Jeg har ikke vannseng. Åja. Jeg tenker kanskje jeg har hørt at det er liksom kult. Jeg vet ikke hvordan det funker da. Kanskje det bare er liksom sånn havfolk som sover i vannseng? Eller sånn, eller sånn vanngenaser? Det er jo noe du kan utforske på vår reise. Jeg tror man blir veldig sånn skrukt hvis man sover i vann en hel natt. Ja. Mm. Det vil jeg ikke anbefale, tror jeg. Nei. Kom ut som en vandrende rosin, tror jeg. Ja. Det var gøy å prøve. Har dere prøvd å meditere i vann? Det hadde vært veldig gøy med deg som et druid. Jeg kan sikkert prøve en gang. Da må jeg bare liksom passe på hodet mitt alltid holder over, for jeg kan ikke puste noe vann. Ja, da. Det er det da. Det er litt kjipt. Nei, skulle vi besøke Karakas? Ja. Ja. Lurt. Dere turer dere bortover til reservatet, og i og med at det er en relativt fin dag i dag, så ser dere Karakas ute på marka og leke med en svær uglebjørn. Åh. Jeg går bort det. Du ser liksom en svær uglebjørn som kommer løpende mot det sammen med denne lille gulddragen. Og begge to bare inn mot det. Ta rull en dyrehåndtering bare for å ha gjort det. Kom igjen nå. Naturlig 1, minus 1, så minus 1, eller 0. Ok, skal vi se, bare gi meg to skuld. Hjelp! Hjelp! Gøy. Squish! Hva skjer med D&D Beyond? Det er så jævlig. Det er sånn tegnefilm, da er det bare sånn, kom så, og så er det sånn svært som bare... Vroom! Ja. Og så bare dratt med bort. Eller bare blir sånn flat. Ja, eller flat, og så bare sånn... Du står der klar til å bli liksom omringet av dyr som bare... Men dette her, det er en svær uglebjørn, og den kommer løpende, og den rekker liksom akkurat ikke å bremse tidlig nok. Så du bare... blir liksom stanget litt. Og du tar to stoppskader i det du bare blir måka ned i bakken. Derimot har du en svær uglebjørn som står over deg og bare... Hei, du er veldig fin. Åh, squishies. Kylin, går det fint? Ja, det går bra. Jeg har bare litt vondt i ryggen, hodet, den ene albuen. Det går fint. Og de bare står over og bare... Jeg synes det her styrker min teori. Om at det er mulig å dø her inne. Det er ikke alle som hadde klart det der. Som Kylin klarte. Vi sa vel ikke at det ikke gikk an. Det er vel bare at hvis noen dør her inne, så blir det ikke sendt som pai. Det var vel poenget. Ja, ok. Ja. Ok. Gullbjørn kan uten tvil dreve deg. Ja.
Men denne tror jeg er snill. Ja, virker jo sånn. Mm. Karakas er allerede å snike opp i sekken din og lukte på alle tingene. Og... Hei, Karakas. Hei. Har dere med noe godt? Vi har litt blåbærpai. Okay. Det er kjempegodt. Mm. Tar du til gullpenge? Legg litt det sånn. Sånn som jeg med katta min, liksom. Ja. Får jeg den da? Ja, se. Den blir til og med blå. Oi, oi, oi. Så du tar jo bare... Og du tar gullpengen din. Ja, vær så god. Offrer den. Offrer jeg det. Ingen blir ansatt. Går det bra med deg, Karakas? Ja. Hva skal dere nå? Skal vi dra? Nei. Har det gått en uke nå? Nei. Det har gått nesten et døgn. Ja. Vi kommer bare på besøk litt, og så skal vi dra ordentlig snart. Og så kommer dere tilbake, og så skal vi finne mamma? Ja. Ok. Vi ville bare si hei. Har det gått en uke i morgen? Nei. Å ja. Om 7 dager. Sju dager? Ja. Da har det gått en uke. Oi. Ser du det her? Nei. Det ser ut som at du har fått en ny venn. Ja, men jeg får bare én gull om dagen. Oi. Ja, det skjønner jeg jo. Det var litt lite, va? Mhm. Ja, hvor mye vil du ha om dagen, da? Alle. Oi, men hvis du tar alle per dag, så er det alle på en dag, og da er det ingen igjen til de andre dagene. Nei. Men da trenger vi mer til alle andre dagene. Ja, vi har ikke så masse gullmat akkurat nå. Mamma har det. Ja, vi vet ikke helt hvor mamma er henne enda. Så akkurat nå så må vi bare rasjonere litt, sånn som det heter. Og så kan du spise deg kjempestor og kjempetung og kjempemett når du kommer til mamma. Men jeg skal jo ikke spise alle sammen. Nei, spise masse, og så ligge og sove og snorke på resten. Mm. Ja. Mm. Ja, men akkurat nå så vi kan kanskje spørre om du kan få 2 gullpenger om dagen. Oi. Det er dobbelt så mange enn det du akkurat får nå. Oi. Da burde du ta en om morgenen og en om kvelden. Men jeg kan også få alle nå. Nei, det er ikke så helt sånn det funker. Jeg tror nok en vet best. Kanskje det er greit. Ja, litt av gangen. Tenk så har du noe glede til hver dag. Mm. Det er sant. Da er det bare glad én om dagen. Men er du ikke glad når du leker med uglebjørnvennen din? Jo, men det er ikke samme glad. Nei, det er sant. Men man kan være glad på mange forskjellige måter. Nei! Nei, hæ? Jo, men jo. Ja. Hva heter uglebjørnvennen din? Jeg snakker ikke uglebjørn. Nei, det gir mening. Mm. Har du møtt noen andre her? Det er mange kyllinger. Ja, er det de som er sånn helvetes kyllinger? Ja, de er varme. Og er de deilige å ligge inntil da, kanskje? Nei, litt. Men de er ikke varme nok? Jo, men de, hvis jeg leker med de, så løper de. Det er jo ikke bra. Nei. Da er det vanskelig å leke med deg, kanskje. Ja, for de er så gøy å løpe etter. Ja, det kan jeg. Se for meg. Får du ikke lov til det da, eller? Nei. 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 Kanskje de blir så redde at de... Tenk om de blir så redde at det ligger flere egg. Er ikke det bare positivt? Nei, det var dårlig det. Ok, greit. Nei, jeg tror de legger egg, og så tar de av de, og så spiser hun da. Ja. Tror det. Mm. Skal jeg få mer gull nå? Har du fått tidligere da? Nei.
Han gikk jo nå nettopp av oss. Ja, det vet jeg jo. Har ikke fått noe? Ikke? Nei. Kan jeg rulle innsikt på? Ja, vær så god. Skitten 20. En liten løgn der. Nei, nei. Ingenting gull i dag. Nei. Da kan du få en av meg, da. Ja! Kan jeg få det nå? Vi fikk jo i Pajus der. Hun har fått før det. Ja, men nå har jeg lovet bort. Ja, det får du gi. Du vet at det er ikke bra å spise for mye på en dag. Du skal ikke spise den. Og jeg bare passer på. Jeg tar opp en gullpenge og gir det karakter. Jeg må ikke spise den med en gang, da. Nei. Du kan spise den hvis du savner oss, kanskje? Men kan også bare ha den. Ja, hvis det er mulig, så... Mm. Ja. Og så har du fått gulvet. Lett etter meg for å bli rir på det. Ja, Karakas. Jeg er veldig glad for at du har fått en venn. Jeg har fått mer enn en. Åh, hvem da? Nei, alle killingene da. Også, det er jo andre dyr her også. Men jeg får bare lov å leke med de som er store. Ja. Ja. Som på din størrelse? Nei, de er større enn meg. Karakas er jo en veldig liten drage enn da. Fortsatt en drage da. Ja. Strås. Det er kanskje greit. Ja... Litt. Det er ikke sånn skader seg. Nei. Ja, det hadde vært dumt. Ja, nei, men de gjør jo ikke det. Nei. Øver du på flammene dine da? Ja, bare av og til. Særlig om natten da, eller? Nei. Dia sier at jeg ikke skal bruke flamme om natten fordi jeg får lov å sove inne. Ja, det er lurt. Bare flamme ute. Ja. Ikke flamme inn i hus, ikke flamme inn i telt, ikke flamme inn i sekk. Mm. Ja, det er kjedelig. Mm, ja. Da blir ting ødelagt. Sånn må det være. Vil du høre noe kult, Karagas? Ok. Vi har fått oss et sånt gruppenavn. Kult. Ja, fordi nå heter vi Dragevokterne. Oi. Mm. Det er fordi du er en drage. Oi, så dere vokter meg? Mm. Så viktig er du. Det sier litt om samholdet. Men kan dere hete det hele tiden da? Ja. Ja, vi skal vel alltid vokte deg. Det er sant. På en måte. Mm. Ja, i hvert fall i teorien. Ja, selv når jeg drar til mamma. Ja, da vokter vi jo deg med hjertet vårt. Åh. Mm. Kult. Jævla barn, har du barn? Er det noe mer vi bør fikse før vi skal snike i kveld? Kanskje Dia har noe kult sånn i tilfelle, rottefelle, at vi potensielt kan bli... Men jeg er jo litt redd for at hvis Nikopai og Mikael også er slemme, tenk om Dia også er det mot oss. Alle de blir nære slemme. Ja. Siden syke Dia eller slemme. Siden Dia gir egg til Nikopai. Men ja, driver jo det reservatet her da. Men tenk om... Dere ser Karakas sin øye liksom går mot ballen som uglebjørn leker med og... Du kan gå og leke, Karakas. Ok. Du kan gå fra bordet. Altså, jeg sier ikke noe endelig at de er slem, men hvis vi plutselig kommer og spør de om masse ting, kanskje hun altså, potensielt går og sier det til Nikopai. Det var veldig smart tenkt. Ja, det var det. Jeg føler liksom at vi ikke kan stole på noen i den byen her. Nei, jeg føler... Du kan stole på meg da, jeg er i denne byen. Ja,
Jeg tenkte liksom at... Av de som bor her? Ja, ikke oss, ikke gjengen. Nå får skvad. Okay. Men er vi klare da? Ja. I kveld? Go! Ok, bare sånn at vi har gått gjennom planen her. Du sjekker at snikepaien ikke er forgiftet. Ja. Jeg kan både sjekke om den er forgiftet, og eventuelt om den er liksom gjort noe tryllerier med den. Er det veldig synlig når du gjør den magien din? Det kan hende. Ja, for du trenger ikke ritual og sånt nå. Jeg tenkte på om du burde typ gjemme deg litt når du gjør det. Så... Du kan jo ta paien i setet. Ja, klart. Ja, bare sånn at det ikke heter. Det er veldig tydelig at vi... Ja. Mm. Det er sant. At vi holder på med det. Kan du bare eventuelt, hvis jeg sitter ved siden av deg, så kan jeg ta kappa mi over paien. Det kan være men, stein. Jeg tror det også er litt mistenksomt, egentlig. Skjul i paien som en stein. Det er genialt. Genialt. Tror du det er litt mistenksomt, egentlig, hvis du tar kappa di over paien plutselig, eller lager sånn ja. For skjule. Ok, men vi sitter der. Sjekker paiene, og så kommer de folka, og så sier jeg, åh, jeg må gå ut en tur. Må du gå ut en tur? Så går jeg ut. Jeg sa det da du, nei, skal du si det? Skal du si det høyt da? Nei, bare sånn, passe til dere. Ok. Sånn i tilfelle de hører det. Ok. Og så blir jeg kartlag. Kommer kartlag, inn. Ja. Og snikker meg bort til de. Mhm. Burde jeg bli en vanlig kakelak, eller en kjempekakelak? Vanlig. Vanlig, for den er mindre. Okay. Men, kjempekakelak. Når du er en kakelak, ja? Hører du så langt da? Men jeg kan jo gå helt opp til dem. Under bordet deres. Under en stol. De blir tråkket på da. Jeg er lynrask. Tror jeg. Så lynrask, sier jeg. Trein kakelak. Men jeg er jo veldig liten, og så lager jeg jo ikke noen lyd. Nei, de er sikkert opptatt med sitt, så ja. Det kommer til å være mye anbråk der. Og så skal jeg være snikete. Ja. Ja. Kan jeg eventuelt sette i gang en trall, hvis det blir sånn for... Nei, jo. Ja. For å distrahere litt, for eksempel. Skal du tralle? Du ser jo ut som en på en måte... Eller trille, jeg vet ikke. Du ser jo ut som liksom en... Cirkusartist? Ja, en performer, en utøver av noe slag. Ja. Så det blir jo ikke... Kan vi huske å ha sett noe sånn altså miniscene eller noe inne i vertshuset? Typ sånn der hvor en bard går opp og traller? Det er lite av scenen der. Ja. Det er det. Ikke sant? Da kan du bare gå opp, tralle litt på den scenen, få oppmerksomheten dem, sånn at jeg kan pile av gårde. Ja. Men da må dere passe på at dere ser hvor jeg er da, sånn at dere ser hvis jeg er i trøbbel. Funker den der send beskjed når du er i annen form? Man kan ikke svare. Ok, du kan få beskjed, men ikke svare. Ja. Ja, for jeg kan jo ikke prate som en kakelak. Og jeg er fortsatt en creature innenfor distansa, og du ja. Er strengt tatt en... Står det at det må være til en humanoid? Only to people. Only to cannot people. Talk to them else. No, no står animals. Står en skapning. Ja, da går det. Ja. Ja, for du har vel fortsatt dine egne tanker og ja. Følelser og sånt. Ja. Så hun skjønner, du kan forstå hva han sier, det er bare... Ja, med mindre det er bak en magisk stillhet, en fot med stein og noe treva greier og sånt. Ja, ja. Ja. Dere skal være i samme rom, så det går nok bra. Da går det bra. Yes. Ok, så du sjekker pai, du går ut, du blir kakelakk, hvis det skjer noe, så leker jeg bard. Ja, ja. Og så piler jeg ut. Ja. Ja, og hvis, jeg har, hvis det kommer noen fare, så sier jeg bra. Gjør det. Ja. Hva sier du da? Da sier jeg fare! Du har ikke, du må ikke si det så høyt da. Har du noe sånn... undercover-ord. Jeg hørte en gang noen som
brukte kokt og stekt pølse. Jeg visste det. Men hvem er hvem da? Hvem er det som er klar og hvem er dårlig? Jeg vet ikke. Åh, det er så gøy å se folk slå sprekka i sin egen logikk. Jeg føler kanskje at en stekt pølse er bra, og så er en kokt pølse dårlig. Ja, den blir litt sånn sloppy. Hvis du koker en pølse for lenge, så blir den fort sprekt, ikke sant? Og det er jo ikke bra. Det er sant. Sprekt pølse er i hvert fall dårlig. Ja. Sprekt pølse! Der har vi den! Men sprekt og stekt er veldig likt, da. Det er rikt. Det er rikt. Det er rikt. Helt rikt. Hva med jordbærpai? Nei, ikke pai. Eller, du kan si belladonna! Men hvor, okay, hvorfor skal vi si det her? Hva er dette? Nei, hvis det er fare og... Ja. Si, akkurat den beskjeden sender si jeg jo bare inn i hodet mitt da. Åja, det er sant. Ikke det at du må prate høyt ut. Hva er det du? Hvis det er beskjed, så er det det. Skal viske i hånda litt, tror jeg. Ja, glemme, ja. Glemme, ja. Liten visk. Men andre personer, dere hører det i hodet sitt. Ja. Men så må han svare ut høyt. Det er derfor jeg ikke kan svare som kaklak. Hadde bare vært inn i hodet, så har jeg min egen tanke. It makes sense. Men kan du ikke bare si fare? Jeg kan si are. Hvorfor kan du ikke si fare? Falle. Fordi det er... Si greinar! Ja, greinar betyr fare. Hvorfor betyr ikke fare fare? Fordi hvis han sier fare, og så er det noen som hører det akkurat i det spetakkel, så skjønner de at dere er på lag med kakkelakken. Hvordan skjønner de det? Fare, kakkelakken. I mean, kakkelakken. Det er jo litt mistenkelig hvis de plutselig oppdager meg og tenker, hei, det der er ikke vanlig kakkelakk, ta den. Og akkurat i det de begynner med det, så hører de fare fra bordet borti der. Det er mye mindre liksom, ah, greiner. Du skal ikke rope det, du skal viske det. Men i tilfelle de hører det. Jeg tenker at... Jeg skjønner ikke. At jeg bare finner på noe der og da. Hvis det blir noe. Er du sikker på det, Mino? Jeg tenker at hvis jeg ikke gir deg en beskjed, så er det positivt. Da må du ikke snakke til meg hvis det er positivt i det hele tatt. Nei, jeg snakker til deg bare hvis det er negativt. Okay. Uansett hva jeg kommer til å si videre da, så er det negativt. Okay. Den er god. Ja. Dette klarer vi. Det er huller i den. Ja, ja, jeg tror det. Det er sånn, noe går riktig, kan ikke du bare ligge på en sånn, faen hvor støgg. Alt er negativt. Ja. Nå har det gått, men vi kan likevel dø. Ok, men da har vi en plan da. Ok. Da sitter han, tenker jeg. Da sier han. Ja. Fy faen. Dere har brukt deres timer på planlegging og på å besøke Karakas. Undersøke litt mat og diverse, og føler dere nå klar til å gå tilbake til vertshuset. Ja. Ta med den svarte kappa i stedet for. Vet vi nå, har vi fått vite noen sånn cirka når disse ansiktsløse kommer den kvelden? Ja, dere har fått beskjed om det at det var på kvellinga, at de var... At de pleide å bruke vertshuset som et slags stoppested langs veien. Ja, for da vil vi reise dit, for jeg trenger 20 minutter på to ritualer. Mm, to ritualer? Ja, for jeg skal ta både fin magi og fin sykdom og gift. Bare sånn i tilfelle de har gjort noe magisk med den, men ikke er gift. Skal du sitte i 20 minutter og se på bein? Det er veldig mistenkelig. Er det det? Du har ikke noen raskere måte å gjøre det på. Du sa du hadde en raskere måte. Ja, jeg kan det. Hvis du tar ett ritual, da. Ok, så da trenger jeg bare liksom 11 minutter. Da kan vi jo liksom skjære den kanskje litt opp og... Ja, for du kan ikke ta den med på do når du spiller på do. Sitte der i 10 minutter med pai. Det er enda mer mistenkelig enn at jeg sitter og strider på paien i 10 minutter ut i... Jo.
Jo, ja. Jeg snur. Det går bra. Vi kan spise litt nøtter eller noe i mellomtida. Ja da, vi venter ja. På par. Ok, så ett rituale og en vanlig fortjen. Ja. Hvem er viktigst da? Gift eller magi? Gift. Ok. Jeg orker ikke. Gift. Tenker jo kanskje at... Dette er gift fort, og så magi lang. Mm. Ok, lang magi. Skal vi gå da? Ja, ja. Da går vi. Ja. Dere finner deres reserverte bord på Greinar. Beste fra Greinar. Det, og dere har da altså båsen nederst og høyre innerst i hjørnet. Med svingbenk, hva det sier. Ja, med svingbenk. Så er vi ikke fint. Ja. Nick og Pai kommer etter hvert bort med litt drikke og en snikepai og ja, litt sånn snacks og... Hva, ville dere ha noe å drikke? Ja. Ja. Jeg heter melk. Tre glass vann, ja. Okay. Meler uten is og lime. Tenker dere kan fjerne bort 1-2 kopper utifra hva dere vil ha å drikke? Ja. Det... Betaler jeg for vannet, sier du? Hallo, ligger det. Må jeg betale for vann? Hvis du skal ha det servert, så gjør du det. Hvis du bare skal fylle vannskinnet ditt, så nei. Ok, jeg skal ha servert. Ja. Nei, er det filtrert vann på flaske? I med star. Tusen takk, Nico Pai. Alt for deg, vet du. Dere ser også det at jeg har generelt sett fylt seg opp, sånn som det vanligvis har gjort på kveldene her. Folk er ute og feirer, det sitter folk jevnt over. Er det noen som ser mistenksom ut? Har noen ansikt? Så, kanskje kler seg likt, eller er veldig sånn viskete, eller et eller annet. Suspicious. Jeg vil at dere alle skal ta rull en sansing. Larry! 19. Oi, oi, oi! 18. 20. Dere ser en gjeng som kanskje... Som ikke nødvendigvis på en måte ser mistenkelig ut, men ser ut som... De er i hvert fall reisende, og er liksom kledd veldig subtilt. Ok, la meg få fikse, og så tar jeg det sånn, skjul meg litt. Da tar jeg og kaster... Jesper. Hæ? Jesper, det spretter ut. Sinnssykdom og gift. Kaster den på vanlig. Hvordan komponenter er det på det? En... A U-leaf. Et blad. Ja, ja, men altså... Det er både verbale, somatiske og... Det er alle tre. Det er alle komponenter. Så jeg sitter her og bare... Så skjult jeg bare kan. Jeg vil at du skal rulle en sneaking for å se hvor skjult du klarer å bruke magi. Litt med litt sånn... Får jeg fordel siden de liksom... Gestikulere litt med ekstra, liksom... Gjør litt sånn. Det er greit. Yes! Jeg får fordel siden dere gjemmer meg. Drive. 13. Ja, du tar og kaster magi-ting. Finn ingenting shady med maten og drikker i det hele tatt. Det er ikke noe giftig med maten. Okay. Skal jeg se til magi også, eller skal jeg bli kaklet med en gang? Det kan ta 10 minutter. Jeg skal gjøre det fort. Jeg kan gjøre det fort. Ok, jeg gjør det jo, men den har ikke... Den har bare verbal og somatisk. Da må dere... Litt igjen. Jeg kaster den ene gangen da vi skulle prøve å... Vet du hva? Men du får ikke fordel, fordi dette her er den dårligste måten å skjule det at noen prater på i hele mitt liv. Det er greit. Nei, faen. 9. Nei. 9? Ja. Faen.
det er ikke nødvendigvis det at du er dårlig til å skjule det. Det er at all tullepratinga drar kanskje til seg mer oppmerksomhet enn man viker fra. Og dere ser liksom et av hodene på det bordet snuser liksom bort og anerkjenner at dere er der. Men snusel ikke er greit tilbake. Finner jeg noe magi innenfor 30 fot? Utenom det som er kjent. Hva er 30 fot i meter? Cirka 10. Ja, det du ser ganske... Store deler av vertshuset er magisk. Altså, små magi er ikke unormalt i den formen av tente lys, generelt belysning. Men for at du skal på en måte få full scope av hva som er magisk her, så må du bevege det rundt. Men det er ikke noe magisk med maten eller drikka vår? Nei. Bare jævlig skeptisk. Jeg holder fin magi oppe, så jeg liksom slenger han. Åh, dere, jeg glemte å gi noe til Karakas. Jeg skal bare ut en tur. Ja, ok. Ja, gi det til han. Ja. Jeg kommer tilbake snart. Ja, det er greit. Så går jeg mot utgangen, og så ser jeg etter magi på veien. Jeg føler etter magi på veien. Altså... Det er jo et relativt stort vertshus, så det at du går til utgangen er ikke nødvendigvis... men det lyser opp magi både på liksom... Kommer jeg nå i nærheten av de? Kommer radiusen inn? De har satt seg sånn at de er mest mulig privat. Okay. Så for at du på en måte skal komme deg bort og få noe utslag på dem, så må du bevege deg nærmere dem. Okay. Da må du liksom lingre inn. Ja, nei, det gjør jeg ikke. Nei. Men noen av folk som kan magi, Nico Pai, lyser opp. I hvert fall sånn alt verktøyet han lager Pai med lyser opp. Da går jeg ut, og så finner jeg et sted hvor ingen kan se meg. Ja. Og så blir jeg kakkelakk. Ta en ny sniking bare for å ha gjort det. Ok. Kan du spise pain? Skal jeg da bruke smidigheten til kakkelakken? Eller der tenker du på å bli til kakkelakk? For å bli til kakkelakk. Ok, da bruker jeg vel min egen. Ja, der kan du få fortell. Skal du ha? Jeg spiser pai. Pai er det. 20. 20? Ja. Ja, ja. Fann er ingen som ser at du er kakla. Ja, da blir jeg kaklak da. Og så snikker jeg meg under døra og inn igjen. Og holder meg liksom langs kanter og under bordet, under stoler. Bort til de. Men jeg vil ikke... Jeg vil bare komme så nærmest at jeg hører hva de sier. Jeg tenker ikke nødvendigvis å være under dem hvis jeg ikke må. Ok. Men hvor nærme er det? Tenker du at du går liksom til nabobåsen? Eller tenker du å liksom stille det? Altså så... Holder du det ved gulvet? Ja. Ok. Eller jeg kan jo klatre. Kan ikke krakke klatre? Ja, jeg har klatrefart. Unnskyld meg, jeg har flyfart også. Ja, kakelakka kan han fly. Ja, men jeg kan ikke fly da. Nei. Så strengt at kan ikke du bli til en kakelakk? Nei, det kan jeg ikke, kanskje ikke. Det kan du ikke. Nei, for jeg kan ikke bli noen som kan fly. Nope. Nei. Hele planen. Men, det passer med utmerket. Finn det et dyr som imot på do. Det er greit. Det kan bli... Ja, det kan være spuder. Jeg vet at du ikke liker spuder, men du kan det. Så lang tid har vi brukt. Og så kan du ikke bli kakelak. Alt det... Alt det hele planen og deg. Ja, men jeg kan bli en eddekopp. Ja, eddekopp er nice. Nei. I D&D, ja. Edderkopp kan ikke fly. Da brenner jeg ned jorda, og så løper jeg. Nei, da blir det edderkopp.
er egentlig grei fordi, eller greit fordi jeg har bedre stats som etterkopp enn som kakelak. Hvorfor valgte du ikke etterkopp utgangspunkt her? Fordi jeg tenkte ikke på det. Vil ikke tenke på etterkopp. Og da tenkte jeg ikke på det. Fordi de er jo sikkert overalt der fra før, da. Ja, det er, ja. Det er veldig sant faktisk. Er du husetterkopp? Og da kan du i hvert fall klatre. Bitte lite man. Og så stakkelbein, ja. Stakkelbein. Det er det du velger. Nei, du må ha sånn i hvert fall at du... Kanskje du kan senke den ned fra taket? Eller? Jeg tenkte jeg kan ikke gå innunder, og så klatre opp på innsiden av bordbeinet, og sitte sånn opp i hjørnet. Hvis jeg viser kamera. Plata, liksom. Her er bordplata, her er beinet, og så sitter jeg liksom her. Ja. Det skal godt gjøres å se deg der. Ja, ikke sant? Det var lurt. Er du brun? Ja. Hvordan tykker kakelakke er du? Jeg er en edderkopp. Sånn edderkopp-type. Hvordan type edderkopp-kakelakk? Jeg er edderkopp! Edderlakk. Ja. Vevkjæring. Skål. Ja. Liten mini-edderkopp. Ja. Og så tar jeg da og snik meg inn. Altså på en måte, og så går jeg til under bordet deres. Mm. Og så opp på innsiden av bordbeinet, ja. Og setter meg i kroken der, hvor plate møter... Krok. Ja. Ja. I kroken. Plate møter krok. Og så hører jeg så godt jeg bare kan. Spiser du edderkoppen? Ja. Ja, for edderkoppen kan høre. Nei, bare tull. Anne! Ta det helt ro, du skal få lov å høre som edderkopp. Jeg føler at det burde stått hvis den var døv. Det var utelukkende tull. Det går helt fint. Bra. Foreløpig så er det ganske stille der. Det virker, altså han sitter og spiser. Men du hører liksom... små samtaler om hvor lenge de har igjen på veien, om at de er nødt innom et sted før det at de skal tilbake til selve byen. Mest sånn småprating. Ingenting sånn dette her er planen min. Hæ? Er det ingen sånn klassisk bilder? Nei. Altså, hvor mange er de? Sitter de rundt liksom ett bord, eller er det så mange at de må ha flere bord? Skal vi se. Nei, de har ett bord, og de er sammenlagt fire stykker. Ok. Altså, jeg blir vel egentlig bare sittende der så lenge jeg kan. Ja. Jeg kan være edderkopp i 2 timer. Så hvis det potensielt må bli så lenge, så sitter jeg her og henger jeg. Og... litt, altså, det tar litt tid. Jeg vil si at dere, i hvert fall dere to som ruller såpass høyt på sansingen deres, at dere ser at selv etter at Christer har gått, så... er det så, de snur seg litt. Altså, de vet at dere er der. Og selv om det at på en måte magi ikke nødvendigvis er fremmed, så er det ikke alle som kan på en måte nok magi til å bare helt tilfeldig gjøre magiske kunster på et vertshus. Nei, ikke sant. Så dere føler dere litt følt med på. Ikke jeg, da. Nei. Sitter bare der, ja. Alt der går smooth. Jeg vil jo tro at andre har gjort det oppmerksom på det, kanskje. Kanskje, ja. Ja. Bare oppfør deg helt naturlig. Sett dem opp. Det kan hende at de... Hæ? Du vet. Gjør det sånn? Ja. Ups.
Hva vil du vi skal gjøre? Skal jeg si ifra til... Skal jeg si... Nei, jeg tror kanskje vi bare lade som vi skal. Ja. Skål. For godt lag! Skål med vannglasset mitt. Jeg har vin. Og da, du hører at en av dem er sånn... Noen følger med oss. Så er det nok en annen som bare sånn... Åh, herregud, vi kan, det er ingen som tar oss her, herregud. Vi har vært der så mange ganger. Og så går det en liten stund til. Så bare hører du, vi burde gå. Og med at så begynner de sånn en etter en og liksom, ikke hastende, men i litt høyere tempo på en måte begynner å gjøre seg ferdig med å spise og drikke. Oftere så føler dere at noen har dere i sidesynet. Føler litt... Skal noen avslut gå og lufte og slitte eller noe annet? Blir vi mer avslappet da, eller? Ja, jeg vet ikke. Dere må snakke litt høyere, selv om karakteren ja. Ikke... Ja, jeg glemte meg. Dere trenger ikke å viske. Burde vi lufte og slitte, eller? Det går jo an at jeg søler vannet mitt på bordet, og så går vi. Hvorfor? De første av dem reiser seg, og så ser dere resten begynne å liksom koste litt av seg og ta med seg ting og sånn, se litt ned i bakken og begynne å... Skal vi bare konfrontere dem? Nei, kan vi det? Nei, kanskje ikke. Nei, vi kan. Vi kan snike oss etter dem. Når alle har på en måte begynt å gå og snudd ryggen vekk fra bordet, så krabber jeg ned og sniker meg etter, litt sånn fra stolbein til stolbein. Skal ikke bare hoppe rett på frakken til henne da? Nei. Følge deg. Spiderkvist. Men de begynner å bevege seg ut, og begynner å gå. Og ingen av dem ser over på dere mens de går ut. De bare retter seg opp, tar på seg liksom tingene sine, og så bare så går de. Gjør alle sånn med håret? Bare den fineste. Hvor mange var det igjen? De er fire stykker sammenlagt. Okay. Mm. Dette kan jo bety at Kvister har den informasjonen hun trenger. Men er ferdig allerede. Men det virket som at de fulgte litt med på oss, så ja. Kanskje de skjønte at vi fulgte med på de, at vi var skikkelig dårlige til å snike. Det kan hende at vi overdrev kanskje litt. Det kan hende vi gjorde, ja. Burde bare vært helt vanlig. Ja. Ja. Skulle hatt snike på, jeg sier. Ja. Spiste du den? Spiste. Det var jo etter all magien. Nei, jeg spiste den ikke. Ja. Ok, men jeg tror kanskje vi egentlig bare må følge etter dem. Ja, men skal jeg si ifra til Kvister? Dere fikk ikke snike pie, for det sa dere nei til. Dere fikk bare vanlig pie. Skulle ikke ha en... Vi sa en snike pie. Åja, ja, da har dere en snike pie. Ja. Ok, på med stein, på med svarte skyggekappe, på... Ja, plan B. Plan B. Kunne du gjøre dem til den andre? Jeg kan klemme ut, ja. Ja, også kan du. Ja. Jeg bytter bare kappe, ja, da. Det er en svart kappe til en annen ja. Svart kappe. Men Kvister, følger du etter dem ut, da? Ja. Men jeg venter, de etter døra lukker, nei, jeg har også snikket meg under døra. De går ut. Ja. Ja. Bare etter døra lukket seg, og så zoop. Det er greit. Hva... Gjør dere? Skal vi prøve å se som noen andre i hvert fall? Ja. Så går jeg for stein. Ja. Jeg kan ta på meg etter da. Ja. Det hjelper litt. Jeg går for stein. Og dere to? Vi bruker forkledning. Ja. Men vi, ikke midt inne blant liksom, folk. Hæ? Men altså, formeren liksom? Ja. Formeren i andre skyser. Ja. Mm.
når vi har gått ut. Ja. Litt sånn. Hva er det dere, hvordan... Kjempevanlig A4 menneskemann. Ja. Endre det klær og sånn? Ja. Mm. Ja, nice. Ja, alt fra klær til rustning, våpen og andre, hva heter det? Belongings. Ja, jeg er ganske liten fra før. Jeg gjør meg om til en litt sånn... chunky dverg. Ja. Med masse skjegg og langt hår. Gimli? Ja, Gimli. Bare at jeg har svart skjegg, svart hår. Kan disguise self endre høyde? En fot. Ja, ja, nice. Mm. Nice. Så ja, jeg ser ut som en litt sånn dverg. Ja. Ja. Helt svart. Ja. Mm. Først og fremst, kvister. Fordi at du ventet til at de gikk ut, så er du nødt til å ta en innsikt. Okay, hvilken terning er best på innsikt? Den. Det er bra innsikter. Det var det ikke. 6. 6. Fikk naturlig 1. Nei! Det er av en eller annen grunn som om de bare har gått inn i som en av mengden. Så når jeg kommer ut under døra, så bare... Er de ikke der? Jo, jo. De er der, og det er andre folk ute. Det er jo ikke midt på natta, det er bare liksom, det er kvellinga. Ja. Men du bare klarer ikke å skille dem ut ifra de andre lenger. Hmm. Kan jeg klatre opp på veggen, opp på taket, og bare liksom, kanskje jeg ser bedre herfra? Med dine altså, små eddekoppeøyene. Mm. Og så prøve å se derfra, I guess. Jeg har med alle eddekoppeøyene. Ja. Du kjenner dem ikke igjen. Og dere andre, når dere går ut, så er dere også nødt til å ta en innsikt for å se om dere klarer å kjenne dem igjen. Shit. De er tross alt ansiktsløs. Oi. Olav. 17-20. 19. Oi. Du har ikke peilinger. De er borte. Men du og Kvister har ikke peiling. Kjenn igjen steinkappa til, til Meon. Det er det du gjør. Men dere to sliter en liten stund med å lese en sånn, herregud, jeg så den for 2 sekunder siden. Ja. Og dere leiter og leiter og leiter, og så er det sånn, dere klarer å se dem. Der. Tyttin, skal jeg si ifra nå? Til Kristian? Ja. Hvor peker jeg? Værtshuset. Prøv. Peker bakover inn i værtshuset. Fordi, Christine? Bare sånn spørsmål, er det ikke sånn at det går kun til den personen du sender til? Gjør det ikke det? Jo. Jo. Ja. Jo. Måste bare... Ja, nei, det... Ja. Kristian, hallo, jeg... Vet ikke om du hører meg? Vet jeg om du hører meg? Merker jeg meg om? Du merker om... Når jeg får en connection? Eller, ja, du gjør. Ja, det er en magisk connection, så jeg vil absolutt påstå det. Kom inn, Christer. Kom inn, kom inn. I hvert fall med tanke på hvor mange ganger du har snakket med Christer. Jeg antar at jeg ikke hører han, siden jeg er oppe på taket. Det er helt korrekt. Ja, jeg sa jeg bare skulle si fra hvis det var krise. Det er litt krise, men jeg har finnet dem. Det er de som går der borte, og nå er jeg, stein. Vi gikk for plan B. Jeg er stein. Kailin er en dverg. Og Tinn er menneske. Hører ingenting. Du får ikke noe. Ja, ikke sant. Så det jeg tenker at vi må følge etter dem videre. Det har vel en word count på dem? Ja, det er vel 25 ord. Nei, nei, ikke det. Men det er vel 6 sekunder. Jeg tror det er en kort setning. Eller et eller annet, ja. Ja. Forbindelsen er brukt for lenge siden. Hallo, hallo! Men jeg ser vel Meon når de går ut. Ja, det gjør du. Så da klipper jeg ned. Jeg fortsetter å være eddikopp. Og så følger jeg etter Meon. Ja. Hvis jeg klarer... Kan jeg typ klatre opp på Meon og sette meg litt sånn på skulderen hans? Ta en
rein smidighet, akrobatikk, jeg vet ikke, ta... Ninja puder smidighet. Ja. 15. Er det greit med edderkopp og kappa? Ja, hvis jeg skjønner at det er kvister. Du tror ikke du merker at kvister okay. er en av... Da tar vi edderkopp og kappa. Ja. Tidligere med skulderen hans. Ja. Men litt sånn i skjul, så typ liksom, akkurat der hvor liksom hetta ligger over skulderen, sånn at jeg ligger liksom innen som en liten... Du skjuler deg for meg også? Nei, men i tilfelle at de ser en edderkopp på skulderen din. Så det kan være en papegøye liksom, på skulderen. Ok, men da får alt informasjon overbrakt. Kult. Ja, bra. Okay. Vi må nesten bare følge etter. Jeg prøver å, ta opp noen grus og litt sånt, og så smøre litt på kappa. For jeg har ikke fått møkka til den ordentlig ennå. Bare sånn jeg bøyer meg ned, jeg bare... Hva er det du med? Du lager masse lyd. Og du, som også har et lite øye på dem, ser en av dem bare snuse meg. Og så bare går jeg. Ja, men jeg hadde jo ikke gjort ferdig, kappa. Nei, men da får det bare være. Nå snudde de seg og så rart vår skjent. Sorry. Sorry. Altså, plutselig så bare var det plan B. Ja. Er jeg bra nå? Perfekt. Kjempebra. Ja. Da går vi. Ja. Snik oss etter da. Snik. Ja. Ja. Da kan dere alle ta og rulle en gruppesneik. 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 Kvister sin tels ikke mot gruppesjekken, men du skal få lov å rulle en snik. Kan jeg få 40? Siden jeg gjemmer meg sånn etterpå. Jeg ser på meg at jeg skal rette litt på den der stroppen. Ja, vær så god, nei. Jeg må best akkurat der vi sitter. Da får du ikke vist. Du får ikke fordel, fordi sannsynligheten for at Meon bare skviser deg er så jævlig stor. Det er greit. 15. Ja. Nei, men 16. 15. Vent da, jeg skal se. Nei, 14. Jeg bruker... Nei? For det er smidighet, så 16. 15, unnskyld. Ja. Jeg bare ble huskende. Og med om? 15, 17, 20 og... 16. Ja. Greit. Var ikke så gærlig de greiene her. Herregud, altså. Nei. Veit. Stillhet seg selv. Ja, sånn skulle jeg gære. Men jeg hadde sett en sånn, så var det sånn. Ja, men... Dere følger etter dem, og innser at de på en måte har gått inn i mellom noen litt mer øde gata, og nesten sånn at de leder dere litt i sik-sak for å riste dere av seg. Bitches. Jeg vil ha en marsjordre. Jeg regner litt med at jeg går først, siden jeg så dem. Ja, hva kan jeg gå etter da? Siden jeg så hva det godt syn. Ja, så, ja, herregud, utskjøp, både du og jeg. Jeg dilter litt igjen. Ja, bare regnet kanskje med at du hadde lyst til å gå først. Jeg kom godt på bakken. Jeg er som litt bak deg med hetta mi og steinhetta mi. Jeg ser jo helt alminnelig ut. Inga, du skal være stein selv om vi beveger oss. Ja, men det er ingen som ser om, kanskje. Vi går rett med asfalten, da må jeg si, bakken. Nei, ikke er det ellers. Dere går og følger etter en liten stund, og dere skjønner litt etter hvert at dette her ikke nødvendigvis leder noen vei. Skal vi se da. Du, Kailin, du plutselig så kjenner du noe kaldt opp mot halsen din, og bare kjenner at du blir... Holdt igjen, så hører du bare noen som sier «Shhh». Og der slutter vi, da. Oh my lord! Mm-hmm. Oh no! Ah, oh no! Du måtte se seg ned mye! Og så skal vi ikke spille på to uker! Ja faen, de glemte! Oi, søks til bio. Ja, søks til bio. Ass!
Jeg føler at vi er så veldig lite sånn her skummel taktisk gjeng. Å, nå skal vi få til dette sniket oppdraget, og så går bare alt. Dere har lagt mange planer, da. Det har vi. Ja, veldig mange planer. Kunne nesten vært planleggerne. Ja. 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 Det... Men dere er... har kommet et lite stykke, så dere skal få lov å leve det. Yes! Yes! Så da kan vi jo bare ta en kjapp runde med å kaste litt høpe. Høpe! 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 Skal vi se, jeg tror det er 10. Ja, please nå, da. Nei, ja, det er 8. Jeg har det 6. Kom igjen! Det er 10. 8! Og du har det 8? Ja! Nei. Jeg trengte altså, jeg rullet så sjukt dårlig frem til nå. Fy faen, ja. Jeg triller akkurat samme til Therese. Fy faen, hei, se på der! Vi ser om jeg klarer å rulle litt bra igjen da. Det er 10 år så for 3. Det har jo gått ganske bra så langt. Det gikk så bra med skyen. Jeg må ikke snakke for tidlig nå, da. Nei, jeg bytter terningen. Du har den terningen cursed, du tar den her. Ja, men da kan du rulle på nytt. Det er en 1. Jeg rullet 1-er. Oi, bytterningen. Ta gripnisse-terningen i fikk. Oh. Oi, special terning. Fy faen. Kom igjen. 5! Hey! Kanskje jeg skulle lånt den, eller meg og Therese skulle lånt den, ja. Spørs det? Ja. Jeg brukte obbi-terningen min der. Ten! Her avslutter vi for i dag, så husk å følge oss på sosiale medier, hvor vi poster bonusmateriale, informasjon, vi heter selvfølgelig Gryptarien! Alle andre steder også, om du synes at D&D er like gøy som det vi synes, så kom på fine House of Nerds, og Gryptarien! Yeah.